Da er det farmen som gjelder igjen her på videoene mine, og jeg beklager den skarpe hodelykta mi. Håper ikke det blir plaga til lyset. Skal prøve å holde telefonen litt lavt. Farmen har gått på TV-en søndag kveld. Det vil si tredje og siste episode i uke tre til Farmen. Jeg skal prate litt om mine tanker etter søndagens episode. Det var jo andre kjempevalg, og der ble det jo av Cecilie som ble andre kjempe. Det var litt overraskende. Jeg hadde forventet enten av Lea eller Madeleine. Og jeg håpet på av Lea. Men det ble av Cecilie, og først var det skuffet over at det ikke ble av Lea da. For jeg hadde håpet at Glenn skulle klart å få ut av Lea, så få splittet dette farmen-paret. Ja, Glenn er jo en del til at farmen par han nå. Men jeg synes det er litt bedre å få splittet de to som har funnet han inne på farmen da. Enn å nødvendigvis splitte noen som er et par fra før. De kan jo bli splittet av par som er der fra før også, men det er en annen sak. Men så sa han Glenn da, før tv-kampen, at valget sto mellom Cecilie og Madeleine. Og da var jeg glad for at det var Cecilie. For Madeleine, hun er jo en av favorittene mine, så hun håper jeg blir med en stund til. Hun virker veldig sånn sympatisk og fin jente, liksom. Ja, Glenn, han kjempet mot Cecilie i hesteskokasting. Det var jo... Ja, det sto på beskrivelsen på TV 2 Play at det ble spenning til sist til slutt. Der var det jo på en måte, men jeg så jo på sendingen det var at... Det var jo på slutten til tv-kampen, så skulle det jo... Da var det i runde to, ta tre, altså den beste til tre som vinner. Og etter den første runden så var det Glenn som vant, og etter den andre runden... Hvis Glenn vant den andre runden, da vant den hele tv-kampen. Og når det var at i en hestesko som en Cecilie kastet, så var det jo bare tre minutter av sendingen. Og da visste vi at det rakk til mitt en runde til. Utifra det lille som var at av sendingen, så jeg visste meg, visste før Cecilie kastet. Så visste jeg at hun kom til å tape, at Glenn kom til å vinne, så jeg lå veldig kort, ja. Og det ble Glenn som vant, og det var jeg veldig glad for. For Glenn, han er en av de favoritter mine der inne innbart mannfolka. Han er ikke den største favoritten, han er en god nummer tre. Jeg har fisken Roy som fiskeplass, og så har jeg en Erlend som andre mann. Og så har jeg en Glenn som tredje mann. Når det gjelder de tre mannfolk jeg liker best. Så jeg er veldig glad for at Glenn vant. Og får bli med en uke til. Det var en liten sånn lei ting som skjedde. Par lei ting. Som skjedde i søndagens episode 1. Det var at Roy fikk veldig ryggtrøbbel og ryggvondt. Og jeg ble litt sånn smålig skeptisk om han kanskje i hvert fall ikke klarer å bli med videre i farmen hvis ryggen skjer seg fullstendig vrang. Så jeg håper inderlig at han klarer å komme seg til ryggen sånn slipper å trekke seg. For jeg føler litt sånn fare for at han i hvert fall kan trekke seg hvis han ikke klarer å bli med og bidra på en ukesoppdrag. Hvis han ikke klarer å jobbe, så tror jeg ikke han har lyst til å være der lenger. Og der vil det være en veldig nedtur hvis en Roy må gi seg. Så jeg håper han kommer seg til ryggen utover uka som kommer. Og så var det Julie som fikk en stygg brandskade. Hun slo vart potetvatten over seg. Det var litt leit å se. Hun er jo en av favorittene mine. Til jenten så er Julie den største favoritten min. Så har jeg Madeleine som en god nummer to. Så jeg håper virkelig at Julie også kommer seg til da. Så hun ikke får noe men til... Den brandskaden, hverken på farmen eller ettertid. For hun synes jeg virker som en veldig fin og sympatisk jente hun også. Akkurat som med Madeleine. Men skal jeg sette Madeleine og Julie opp imot den, så er det Julie et lite helstode foran av Madeleine. Ja, så den, det var et par leie ting der da. Ryggen av Soroy og brandskaden hennes Julie. Som var litt vondt å se på. Nå skal jeg inn alt og se på farmen, nei, på torpet. Skal se på torpet. Hvordan det blir der når Julie kommer inn. Fyrsten Hugo sier at det er kristenjente som kommer inn.
Da er det sikkert... Jeg vet ikke hvordan de kan vete at det er kristne jenter de ser det på. Eller om de har fått vete av de fra de som har kommet inn ifra farmen, det vet jeg ikke. For nå er det jo bare alt de opprinnelige på torpet. Skal vi se. Det er at en Hugo, Heidi og Alina. Det er de tre som er på torpet nå. Og ingen av dem vet hvem som er på farmen. Med mindre om de har fått vete av noe sånt som har vært innom der ellers. Så det er pussy at de visste at det var kristendien som kom inn før de hadde helst på. Men det er noe den saken da. Men det skal jeg se på, det skal jeg prate om senere. For nå var det kun farmen jeg skal prate om i dag. Så prater jeg om torpet en annen dag. Og så er jeg tilbake på... Jeg prøver tilbake etter tirsdagssendinga. Med en ny video om hva jeg synes etter tirsdagens episode i uke 4 da. Den kommer antageligvis enten tirsdag kveld, eller litt senere uke. Jeg får så tid for å lage den videoen. Men nå har jeg pratet om slutten på uke 3 i Farmen 2024.